Hei alle sammen, og god dag til alle mine fans. Håper dere har en strålende dag. I dag skal vi snakke litt om hva jeg mener om det å være en sprø fyr, drive med sånn tull. Og i dag skal vi snakke om noe som er sprøtt. Jeg så en video på YouTube som ligger ute av BBC. Helt sykt. At han skal fortsette å være midlertidig president når det er han Biden som er. Kan ikke bare fjerne han for godt. Og hva som skjer i dagens blogg, ja, det vet jeg ikke selv engang. Men i dag så er det fint vær, vet ikke hva som skal skje og sånne ting. Og, ja, vi får se rett i intro. Så i dagens blogg, tidligere snakket jeg om i korona, tidligere så snakket jeg om blogg-tv, ja. Er koronaviruset farlig, da? Men nå vil jeg bare fortelle dere tidlig, nå onsdag som var. Jeg husker ikke hva datoen var, men hva dato var det på onsdag? Det må vi sjekke så mye sier feil. Jeg sendte nettopp meg inn. Men så kan vi se, det var den 6. januar, så ble Donald Trump helt sprø, folkens. Han klikket, rett og slett, gikk ut og fortalte til alle at de må stå på bla bla og sånne ting. Og til alle dere som har sett det galskapet, han fikk alle sine Donald Trump-velgerne til å være med å bryte og til å få de til å gjøre sånn. Det mener jeg er helt makssyk. Utenom det så ligger det en video ute du bør se. Der han etterpå forteller at det var ikke bra å gjøre sånn og sånn. Men trengte han egentlig å skrive det han skrev? Han har til og med skrevet med løgn, med tull. Han mente jo faktisk at det var valgfusk, men innerst inne så er hjernen hans feil. Jeg vil si det rett ut. Du skal ikke si at det er valgfusk bare fordi det er en ny president som blir valgt. Eller at hvis vi har lyst på at statsminister Norge skal bli, og så viser det nei, det er valgfusk, for da den personen vant. Det er ikke sånn. Det er folket som bestemmer. Det er folket som velger hvem de vil ha som president, og ingen har lyst på Donald Trump. Og i dag får Donald Trump lov til å twittre igjen, etter så mange dager. Det synes jeg er litt banalt, da han går rundt og sender falske tweets og sier sånn og sånn. Folk tror på han og blir helt sprø og mener at han har rett. Innerst inne så mener jeg at han ikke har rett til å holde på sånn han holder på med. Jeg mener at verden blir akkurat som å komme i en ny krigsgreier. Jeg føler at livet som vi har i dag er mye bedre enn det livet vi har hatt. Og se hva som skjedde i Washington DC i Capitol bygning, der den ene kvinnen ble skutt av politiet. Da føler jeg at Donald Trump har gjort noe dumt. Gikk ut og fikk alle velgerne sine til å gå i demonstrasjon. Til og med så fantes det røyrebomber som de hadde lagd for å gå i krig, for å gå i demonstrasjon og mene det de mener. Inni den bygningen, der de skulle velge den nye presidenten. Han skal gå av nå 20. januar, og jeg føler at verden er korrupt. Hvis vi tar tilbake på korrupt, så er faktisk Donald Trump korrupt. Han står og sier ting som ikke er sant.
Tenk hvis det var sant med at det var valgfusk. Og det viser seg å være sant. Da var han rett. Men når det ikke viser seg å være det, så kan vi i dag tenke på at vi har det mye bedre enn det han har det. Vi er en annen tidszone, eller hva jeg skal si. Det som er feil i landet deres, det er at alle kan få nå sendt hjem valgbrosjyrene, valggreiene sine hjem til seg, der de kan stemme og sende i posten. Her i Norge må vi gå til valglokalet for å stemme og legge stemmeseddelen oppi. Det er faktisk mye bedre, og det blir mindre juks. Folk som stemmer på PC kan faktisk ambulere den stemmeseddelen, tror jeg, og gjøre at de kan stemme 2 ganger enn en gang. Det jeg sier at hadde det vært sånn at alle måtte gå til stemmelokalene sine for å stemme, så hadde det vært mindre valgfusk. I hans tilfelle så mener han at det er valgfusk fordi han ikke ble president. Utenom det, folkens, så vet vi ikke så mye, men jeg synes at hvis folk spør meg om hva jeg synes om Donald Trump, kan jeg si at han har drevet seg på draget og sånne ting. Men livene våre står jo på spill. Jeg gikk jo ut og løy når han hadde fått korona og havnet på sykehuset. Da gikk han og sa at han ble frisk og fikk noe for det. Han fikk ikke den nye vaksinen. Vi lever nå nytt år. Vi har jo nettopp hørt at det er mange som har fått den nye vaksinen. Vi har nettopp hørt at det er mange som har dødd av den nye vaksinen. Men det viser seg å være de eldre som får den vaksinen, så blir de syke og så dør de av vaksinen. Så hvorfor gir de til eldre når de ser at eldre tåler ikke den nye vaksinen? Hvorfor tester de ikke ut den nye vaksinen på de friske folka, de unge folka, de som ikke er så utsatt, og satt vaksinen i de? Og sett om den friske personen som hadde fått den, om han hadde dødd av vaksinen. Men nei, det er ikke sånn. Det er at verden er rar, vi vet ikke hva vi får i oss. Vi vet ikke hva de sprøyter i oss, vi har bare hørt noe av det. Det er 2 forskjellige selskap som gir oss vaksinen. Den ene selskap har gjerne riktig vaksine, den andre selskap har en dødelig en. Ingen vet hva som har skjedd, men det er ikke det som er poenget. Poenget er at hvorfor skulle Donald Trump gå ut og si det til hele verden at ja, og si det han mente, og få alle til å komme og storme til bygningen. Den siste videoen som jeg så før den var sammen på YouTube, var at han sa «Go home, gå hjem, dette er over». Da gikk han ut alle velgerne sine og sa «Gå hjem, dette er over». For det som var, det var så voldsomt at det ble en som ble skutt av politiet. Og jeg mener rett ut at politiet skal ikke bruke vold i USA. De må forsøke å fjerne politivold i USA. Det som er, det at politiet går violence og klikker på personen. Og hvis personen ikke hører på han, så tenker politiet, aha, jeg har våpen, jeg kan skyte en person, da. Så gjerne skjøte en person uten grunn. Så det ble akkurat det samme som skjedde med han som ble drept av en politimann med å få den kjørt beinet opp her, sånn som det pustet. Det blir akkurat det samme som skjer igjen. Det vises at det amerikanske politi er ikke det beste rettsvesenet som fungerer i landet. Se på folk som har bare gjort en kriminalitet. I det landet der det landet der som vi lever i, er det sånn at hvis en unge har gjort noe kriminelt, så havner ikke han i fengsel før han blir 18, når han blir myndig.
så må han sone straffa si. Men i statene da er det sånn at en 7-åring kan sone straffa si for det han gjorde. Da er det sånn at hvis du nekter å gå på skolen, så blir du hentet av ungdomspolitiet som så blir du hentet av politiet som kjører deg. Du får til og med straff hvis du ikke går på skolen. Her i landet er det sånn at hvis du ikke går på skolen, så vil barnevernet her i Norge blande seg inn og lure på er det foreldrene som feil, eller er det noe med ungen som har blitt mobbet på skolen. For vi vet ingenting i det hele tatt. Vi lever i en verden der vi ikke vet hva ting er og sånn. Vi sitter jo her nå og ser nyheter, YouTube, ser på vår favoritt-YouTube, ser på vår favoritt-streamer på YouTube eller på Twitch. Vi er en av de som lever en annen tidszone enn det vi egentlig gjør. Vi lever på en annen måte som livet er fint, livet er gale. Du gjorde noe dumt, du ble straffet for det, ikke sant? Men der nede så er det sånn at hvis en 7-åring stjeler i butikken, så blir han straffet for det. Han må sitte i fengsel frem til han har blitt 25, for han kan gjerne gå ut. Her i Norge så har de ikke fengsler for unger. Her i Norge føler jeg at landet er litt bedre når det kommer til rettssystemet. Men hvis en på 15 år har drept noen, så havner han i ungdomsfengsel. På en annen måte her i Norge. Men i statene kan en på 8 år havne i fengsel hvis han drepte sin familie. Men i Norge så er det ikke sånn. I Norge så skjer det andre ting. Og jeg føler at landet i USA har blitt mer og mer ødelagt etter Donald Trump. Det er mange som er livredde til Donald Trump. Det er mange som er livredde for å si til han at nå skal du gå av. Han skal jo nå gå av den 20. Så skal han være ute av hele bygningen, så vi får se om det stemmer. Innerst inne hos meg nå så føler jeg at verden er ødelagt. Innerst inne så føler jeg at livet er blitt en tykkende bombe. Vi vet aldri hvem som får vaksinen. Vi vet aldri hvem som bør få den først. Og vi vet ikke om hvem av de som tåler vaksinen. Og hvem av de som overlever vaksinen. Eldre folk får den først fordi de er i faresonen, men vi vet aldri. Og så sitter vi her og spiller Fortnite, spiller Call of Duty, andre spill, og koser oss opp. Nå vil landet bli stengt for godt, og at Norge aldri stengte landet for lenge siden i fjor, og sa nei, og at Norge var så dum at de åpnet utlandsreiser for alle i Norge til Syden. Det kan Norge takke seg selv for, at det har vært mer smitte etter det. Utenom det så har vi ikke så mye vi skal snakke om. Vi lever på en rar måte som en tykkende bombe. En bombe som vi vet aldri går av. Når du får koronaviruset, når koronaviruset kom, hvis jeg skal ta det som en tikkende bombe, den bomba, den tikkende bomba, den svever i lufta rundt oss akkurat nå. Når du kommer hjem, lekker deg til å sove, begynner å hoste, sånn mye. Hvis du ikke har røykhoste, og vet at du har røyk for mye hoste på en annen måte, du våkner, du føler deg dårlig. Du føler deg kvalmen. Du føler deg så dårlig, og håper det skal over. Hvis du føler deg dårlig i dag, og ber i morgen, så har du ikke fått den tikkende bomben. COVID-19.
Men hvis du har fått en korona, covid-19, og har fått den tikkende bomben, så vil den bomben sprenge sånn. Men det viruset vi har hatt lenge, covid-19, har vært en sånn at den har fungert saktere og saktere. Men det nye mutantviruset, som er det nye korona, som de snakker om, den er en tikkende bombe. Får du den, så er du smittet med en gang. Den nye er mye mer farligere enn den forrige. Vi lever i en tidszone der alle sitter og sier at ja, jeg er glad for at jeg ikke har blitt smittet. Men du skal aldri tenke sånn. Til alle dere som tar bussen, toget og sånne ting. Ikke sitt der og si til deg selv, jeg trenger ikke ha på munnbind, fordi jeg vet at jeg tåler det viruset. Ikke gjør det. Selv om du ikke reagerer på de symptomene eller noen ting, så er du pliktet til selv å ha på deg munnbind, for da kan du hjelpe andre igjen. For det kan være noen som sitter på bussen som er faktisk i faresonen for å bli smittet. Og du står og hoster og harker. Selv om du vet selv at du ikke har fått den, du vet selv at du har gått og testet deg. Testen viser at du ikke har fått den, og du sitter og hoster. Gjerne testen viser at du har fått den, men du har ikke fått symptomene. Eller noe slags. Du kan gjerne være bærer av et virus, og ikke bli smittet av det. Mens han som gikk av bussen, allerede har blitt smittet av at du pustet ut, du hostet på bussen, du har ikke på deg munnbind. Og da kan du tenke selv at han ligger kanskje på sykehus uten vet det. Så vi må gjøre ting mye lettere. Skaff deg munnbind. Kjøp munnbind i dag. Kjøp gjerne sånne munnbind du har brukt den en hel dag. Eller kjøp munnbind som kan vaskes 15 ganger på 60 grader. Etter den 4. gangen, etter 14 ganger du har vasket den, så vet du at etter du har vasket den 14 ganger, da vet du at du har kun 1 gang igjen. Og den siste gangen du vasket den, er den 15. gangen. Etter der, så er det bare å kaste munnbindet og gå og kjøpe seg nytt. Du kan være med og støtte verden med å si jeg er ikke redd for koronaen, men jeg går med munnbind for å ikke smitte andre som gjerne er i faresonen. Se på meg. Jeg har sukkersyke, diabetes 2. Jeg er i faresonen, men jeg gikk ikke med munnbind når det startet. Jeg dreit i det og tenkte at jeg er det beste. Slutten av desember før jul, kjøpte jeg munnbind i desember, som jeg kan vaske 15 ganger før jeg må kaste den og kjøpe ny. Men nå har jo ikke jeg brukt den så mye, for jeg har nett som var hjemme. Jeg bruker den kun når jeg er på bussen, på toget. Og jeg har med meg i tilfelle du må ha munnbind på deg når du går i butikken. Så jeg har med meg, men jeg bruker den kun når jeg er på bussen og på toget. Det mener jeg er viktigere, for det kan være mange som sitter på bussen og på toget som trenger faktisk sånne ting. Jeg sitter og ser det er mange på toget og på bussen som ikke har munnbind. For alle de som har munnbind, det er dere som bryr dere om deres verden.
Det er dere som støtter opp i Norge. Det er dere som støtter opp deres land. Det er mange av dere som tror at koronaen er bare et virus. Ja, mange dør, mange overlever. Vi vet ikke hvordan nye viruset er. Men til alle dere som ser denne bloggen her i dag, eller i morgen, eller da og da, så håper jeg dere tapper opp og sier til foreldrene deres, nei, nå skal vi faktisk ha munnbind med oss. Selv om dere sitter i en bil og kjører til en annen kommune, så må du uansett ta på deg. Selv om du reiser fra Stavanger til Sandnes, så skal du alltid ha med deg munnbind uansett på deg. Du kan nå få 20 000 i bot hvis du ikke bruker munnbind på offentlig transport som buss, tog og taxi. Tar du taxi, må du ha munnbind på deg. Munnbind er offisielt. Hvis du ikke bruker munnbind, så blir du faktisk kan smitte andre. For meg så er det veldig viktig å fortelle alle som ser på. Selv om mange sier nå, dette her er døvt, dette her er bare tullball, du snakker bare bullshit. Ja, gjerne for deg som ser på, så dette er bullshit og tull. Men for meg, så dette her er en virkelighet for alle. Du vet jo nå, 18. januar, så er det ingen som får gå på skole, med hjemmeskole. Men jeg håper at du selv, og alle vet, at tiden er inne for å gjøre det rette for verden. Gjør du det rette for verden, så gjør du deg en tjeneste selv. Du gjør ikke tjeneste for andre, men du gjør deg selv en tjeneste. Uansett, om folk sier nå, denne bloggen var drit, så vil jeg si til deg, var han egentlig det? Lærte du noe av det? Klarte du å lære noe av det? Du sitter på skolen, synes at skolen er drit. Du har ikke lyst til å følge med i timen, og du synes timen er drit, selv om du må fokusere og høre på hva læreren din har å si. Det samme sånn som du hører på din favoritt-YouTuber. Og sånne ting. Og det tanken egentlig er at tenk at læreren din er din favoritt-YouTuber. Han skal du høre på skolen. Tenk i hodet ditt at når du sitter på skolen og sånne ting, i dag skal jeg høre på med en favoritt-YouTuber som skal lære meg om skoleting. Eller at du sitter hjemme og har hjemmeundervisning på nettet. Og husk en ting. Det er mange som tenker at ja, min favoritt-YouTuber sa at vi må bruke munnbind, så ja, jeg skal bruke munnbind. Så hvis du hører på meg nå, og får foreldrene dine til å høre på det samme og si ja, må ha munnbind på seg, så vil du trappe ned viruset vi har fått. Så hvis vi nå holder avstand, som vi vet vi ikke klarer å gjøre på en buss, bruker munnbind på bussen, toget, taxi hvis du tar det, fly, you name it, og holder avstand, og gjør verden til det beste landet å bo i. Hvis vi får til det, så vil vi kanskje se at Norge vil åpne opp igjen. Men nå har Norge stengt igjen på grunn av koronaen. Så jeg sitter her nå og tenker, hva skal vi gjøre? Var det riktige? Men for meg så var det riktig å fortelle dere litt om hva jeg mener. For meg så er verden innelåst i en nøkkel som er borte for godt, som aldri kan åpne opp i en hengelås for omverdenen. Hvis du snur på det og tenker at den tykkende bomben, den kan være i nærheten av deg, det kan være naboen din som har fått den tykkende bomben, så må gjerne si pang, så sprer han viruset videre til deg. Så ligger du der og er dødssyk og føler at verden er ferdig.
Det mange av de som har det problemet i dag. Så håper jeg alle dere i dag ser positivt på det og tenker at det mange som jubler. Yay! Vi skal ikke på skolen på grunn av korona. Så er ikke det beste å si. Tenk heller på yay! Jeg har ennå ikke blitt smittet av koronaen. Tenk heller det enn å juble for at du ikke skal på skolen. At det er de stengte skolen din i den kommunen. Jeg vil frem til å si at du og jeg er pliktet til å ha på munnbind, selv om folk ikke har munnbind. Kona mi er imot munnbind. Hun tok med seg munnbind i dag når hun skulle reise en tur til Bergen for å treffe venninna si som bor i Bergen. Hun tok med munnbind, selv om hun ikke liker det. Hun tok det med seg, og hun har det med seg selv om hun ikke liker å gå med det. Hun vil ikke gå med det på bussen eller noen ting. Det er hennes problem, og det samme kan det være med dere også. Du vet innerst inne at den dagen du får bot, den dagen treger du på at du kjøper meg. Du skal ha med deg i alle fall munnbind på deg. Skal bevise at du har det med deg. Mange gikk med munnbind når det begynte. Nå er det nesten ingen. Livene våre er hold oss inne, spille mye, gå kun til butikken når du trenger et brød eller noe mat, spise det man har i huset før man går i butikken. Kjøpesentrene kan kanskje bli stengt. Alle barene er jo stengt. Utelivet går rett i dass. Det du hadde lyst til å spille bowling er nå gone forever. Livene er en slags fortelling om livet vårt. Hvis vi tar tilbake, så var det en fyr for mange år tilbake som gikk og sa at 2020 skulle det komme et nytt virus som skulle ramme alle land. Den personen som gikk og sa og spottet det for mange år tilbake før vi levde, hadde faktisk rett. Han sa at viruset vil vare så lenge. Jeg tror at 2022 kommer ikke verden til å bli åpen. Jeg tror viruset vil vare helt til 2025, før vi kan bestemme oss om å åpne igjen. Jeg er ikke en spåmann, men jeg tror at viruset kommer til å bli, og vi må leve med det resten av livet. Sånn som allerede nå lever jo med influensa, som spres rundt i landet hver vinter og vår eller på kom. Og til alle dere som ser denne her, så håper jeg dere har en strålende fin dag, og gjerne bruk munnbind. Så er jeg tilbake igjen i morgen med en ny blogg, folkens, og sånne ting. Da skal vi gå en tur i sentrum. Jeg skal ta fine bilder hvis det er fint vær i morgen. Jeg skal sjekke. I morgen så skal det være fint vær. De sier det kanskje skal snø. Men jeg skal uansett ut i morgen og ta fine bilder. Og legge de beste bildene som jeg har tatt ut på Instagram. Til alle dere som følger meg på Instagram. Utenom det så håper jeg du og alle andre har en strålende fin dag, og hører etterpå hva jeg har sagt. For det er mange som ikke vil høre på myndighetene, det er mange som ikke vil høre på Norge, det er mange som sier, åja, hvorfor skal jeg gå med munnbind, når han andre på bussen ikke går med munnbind? Det er sånn vi tenker. Nå ble jeg stille. Det er sånn vi tenker i dag. Du kan tenke og si til deg selv, nei, hva skal jeg gå med munnbind? Når han andre på bussen ikke går med munnbind. Det er en tanke med at da gjør du det samme som andre. Da tenker du,
Nei, jeg har ikke lyst til å gå munnbind, for han går ikke munnbind. Jeg har ikke lyst til å sitte der og være en tulling som har munnbind. Stopp en hal. Selv om han personen ikke går munnbind, så kan du gå med munnbind. Du kan gå på til han og si til han, du, jeg går med munnbind. Så vil han se på deg som en tulling. Da kan du si til han, jeg går med munnbind fordi jeg bryr meg om andre. Jeg bryr meg at jeg ikke skal hoste andre i nakken. Jeg skal ikke smitte andre hvis jeg er bærer av det viruset. Mens du sitter der nå og hoster og harker og ikke har munnbind på deg. Kanskje du må se deg selv i speilet og skaffe deg et munnbind. Så slipper du å spre vaskelus går rundt. Gjerne du sitter der og er frisk, men vet ikke at du bærer på en virus som kan smitte andre, selv om du ikke reagerte på de symptomene. Så er vi og alle andre plikter til å gjøre verden til en bedre plass. Ta avstand, bruk munnbind, gjør det. Så gjør vi hverandre en god tjeneste. Og til alle dere som bruker munnbind, tommel opp til alle dere som ikke bruker munnbind. Så håper jeg at dere har lært en lekse i dag. Til alle dere som holder dere inne, som nesene går ut, tommel opp i dag. Selv om folk sitter her nå og er forbannet på at Stortinget gjør sin greier, at Erna Solberg gjør sitt, at Bent Høie gjør sitt, gjør det som skal til for at verden skal bli et bedre plass. Selv om de stengte nå grensene og begynte med at du må teste deg for å komme tilbake til Norge igjen etter at utlandet, en fin ting. Til alle dere som ser denne blokken her, så håper dere sender den rundt alle vennene deres, deler den rundt, og gjør denne her en tjeneste. Hvis du vil ha verden til et bedre sted, så gjør det. Hvis du vil at verden skal bli ødelagt og stengt, er du glad for at verden er stengt? Er du lei av at du skal reise ut av landet? Så må du være med å bidra med å bruke munnbind og vise at du bryr deg. Og til alle dere som ikke bruker munnbind, så håper jeg gudskjelov at dere i alle fall lærte litt om dette. Lærte litt om hva som er rett og galt. Ja, gjør du det samme som han sitter på bussen uten munnbind? Hvis han uten munnbind hopper ned fra et fjell, hopper du ned fra et fjell? Nei, du gjør ikke det. Hvis han var bussen, tar på sin munnbind, at alle på bussen tar på sin munnbind mens du er der, hadde du brukt munnbind? Ja, for du ser på andre og tenker, nei, jeg skal ikke ha munnbind, så lenge han ikke har, skal ikke jeg ha. Men sannheten er at du må ha munnbind, jeg bruker munnbind, alle bruker munnbind, så håper vi at du gjør det rette, og ikke gjør det samme som konen min, og tenk på at munnbind er bare bullshit. Munnbind er der for å redde andre mot smitte. Hvis du er forkjølt den dagen, og du vet at du er forkjølt og skal ta en buss, eller gå innom en butikk, og du skal gjøre noe, bruk munnbind. Så håper jeg du, og alle andre, har en strålende sin dag. Så ses vi igjen en annen gang, og håper at du har lært litt her. Så følg mitt råd nå og bruk munnbind. For en vakker dag så ser jeg kanskje deg på bussen uten munnbind, deg på bussen uten munnbind på tog, og tenker, nei, han har ikke munnbind. Eller at du roper, DJ Tommy, eller navnet mitt, og har lyst til å ta et bilde, og jeg ser at du ikke bruker munnbind. Så ikke det er noe flau av å ikke bruke munnbind. Jeg var flau å bruke munnbind, men nå innser jeg at det er ikke flaut å bruke munnbind. Du er med og støtter de som bruker munnbind. Du er med
og vise at nei, jeg bruker munnbind. For jeg vet ikke om jeg er bedre av smitte. Men det mange gjør, når jeg går ut av bussen, så tar jeg av munnbindet, så går jeg uten munnbind på kjøpesentrene. Så lenge det blir offentlig at du må ha munnbind på kjøpesentrene, ja, jeg tar det på der. Men nå er det offentlig på buss, tog og taxi. Så håper jeg du innerst inne har en god dag videre. Så ses vi igjen en annen dag med en vanlig blogg, der jeg snakker litt om sånne ting og blogger litt. Så får vi se om det kommer en ny blogg i morgen. Vi får se hvordan dagen blir i morgen. Så i dag så håper jeg du har en strålende fin dag videre. Så ja. I know you're hurt. We had an election that was stolen from us. It was a landslide election, and everyone knows it, especially the other side. But you have to go home now. We have to have peace. We have to have law and order. We have to respect our great people in law and order. We don't want anybody hurt. It's a very tough period of time. There's never been a time like this where such a thing happened, where they could take it away from all of us, from me, from you, from our country. This was a fraudulent election, but we can't play into the hands of these people. We have to have peace. So go home. We love you. You're very special. You've seen what happens. You see the way others are treated that are so bad and so evil. I know how you feel. But go home and go home in peace.